Hva for trolldom la du på meg, som fikk meg til å legge min elsko på deg? Hva var det for magi du hadde med i den vinen du drakk meg med? Hva var det for et spel du spela med mitt hjerte? Hjelpeløs som flåga var jeg, du med edderkoppdrottning. Hva var det du batt med meg? Hva for strenge strekke? Jeg kan aldri veta hva kar det er. Er botten av det godhu? Så slepp du meg aldri løs, du er, som er så vene jente. Latten kling ennå høgt. Du leker som hullra med meg.